Hallo gutter og jenter, og velkommen tilbake til en helt ny video. Denne videoen kommer som en respons på en liten diskusjon som gikk i Facebook-gruppa mi i går, og som egentlig pågår fremdeles, som handlet om Nordic Screens sin nye policy da, som jeg da tenkte å kommentere i dag. Så dersom du er veldig gira på sykt og edgy content, så må du nesten vente på neste video. Jeg håper det går bra. Men det som har skjedd er at YouTube har kommet med nye krav for å bli YouTube-partner nå, som vil si at for å tjene penger, så må du minimum ha 10.000 visninger på kanalen din. Altså samlet da, du trenger ikke ha 10.000 visninger på en video, men samlet. Det betyr at nå er det et minimumskrav på 10.000 visninger for å komme inn i de fleste nettverk også naturligvis, fordi de ønsker å tjene penger på YouTuberne sine. Jeg kan linke de opplysningene som YouTube ga 18. april for akkurat den endringen i beskrivelsen, for den er egentlig ganske essensiell her da. Det var endringen YouTube gjorde, og de kravene de satt, men det Nordic Screens har valgt å gjøre, eller Nordic har valgt å gjøre, er å fjerne Nordic Open, og endre minimumskravet for å komme inn i Nordic Screens fra 3000 subs til 10.000 visninger. Og please ikke fortell meg at det er lettere å nå 3000 subs enn å nå 10.000 visninger. 10.000 visninger er i praksis et helt åpent nettverk som krever en clickbait-video, og dette er Nordic-ledelsen helt klar over. De har også vært helt klar over at de kunne ha satt kravet høyere enn 10.000 visninger for å komme inn i nettverket. 10.000 visninger som et minimumskrav er kun det YouTube krever. Man kan ha høyere, man kan også i teorien ha lavere, men da tjener man ikke penger på YouTuberne sine, så det er forståelig at de ikke setter det lavere. Så det som har skjedd da, er jo at Nordic Open og Nordic Screens har blitt slått sammen. Men her er det snakk om at Nordic Screens i praksis har blitt gjort om til Nordic Open. De fjerner til og med rettigheter som full tilgang til kontorene deres fra Screens-medlemmene. Og det skriver de i Nordic Open sin Facebook-gruppe. For det er folk som lurer på om det er liksom fri tilgang på kontorene. Men der blir det tydeligvis innstramninger da. Naturligvis, fordi man har ikke lyst på sånn søppelete Nordic Open-youtubere på kontorene. Og det samme skjer jo da med folk som tidligere har hatt tilgang på kontoret, fordi de har vært med i Nordic Screens, det blir noe gjort om da. Hvis ikke det er respektløst, da tenker jeg overfor de som har stått på for å nå over 3000 subs, så vet jeg ikke ass. Det var også noen som mente at de ikke kunne beholde Nordic Open fordi de hadde stritt imot altså selve konseptet med Open, men hallo, man kunne hatt YouTube sin grense på 10.000 visninger, og da hadde det faktisk vært åpent for alle som kan spille reklame på videoene sine. Og så kunne man eventuelt ha satt et krav på 30.000 visninger for å komme inn i Screens, men det har Nordic valgt å ikke gjøre. Så det var mulig å la Nordic Open forbli som det var, eller så kunne de bare avviklet Nordic Open, og det hadde egentlig vært greit i seg selv, men så kunne de satt kravene høyere da, hos Nordic Screens, sånn at Nordic Screens ikke nå blir til det nye Nordic Open. Og derfor er det tydelig for meg at Nordic gjør det her, rett og slett fordi de er desperate, og de ønsker å luke til seg flere drittunger som nå jubler over at jeg kan være med i Nordic Screens, mens de egentlig fremdeles er med i Nordic Open da. Og ja, jeg vet det, det er dritkvant, og de greiene her understrekes også av at de nå endrer prosenten de tar fra YouTuberne sine reklameinntekter fra 30% til 20%, noe Splay og United har gjort siden start da. Så atter en gang så setter Nordic økonomisk interesse foran medlemmene sine på en kvalm og uetisk måte, og det at YouTube er de som har pushet Nordic til disse kravene er bare feil og ingenting annet. Men jeg ønsker også å understreke til dere trangsynte Nordic-supportere at Nordic Pro var noe Nordic skjulte fra offentligheten. Og bare fordi du er med i Nordic Pro og føler at de har vært åpne om Pro til deg, så er det nettopp fordi du er en del av eliten deres. 90% av medlemmene utenfor Nordic Pro var ikke engang klare over at Pro eksisterte før min video. Og jeg har fått til og med spørsmål den dag i dag om Nordic Pro var noe jeg fant på. Og det her er fra Nordic Screens medlemmer, og det sier nok. Jeg er klar over at de nå har begynt å fortelle om Nordic Pro til medlemmene sine, og at de har begynt å fortelle om Nordic Pro på sidene sine. Men i forkant av min video så eksisterte ikke den informasjonen. Og det er mange av dere som tenker sånn, og hvorfor skjer denne skjulingen? Jo, fordi Nordic Pro er systematisert favorisering og forskjellsbehandling, og dersom man ikke klarer å se dette, så er det fordi man ikke ønsker å se det. Og da må man gå litt inn i seg selv og se på sin egen virkelighetsoppfatning, og se, ok, samsvarer min virkelighetsoppfatning med det som egentlig er fakta. Så det var dagens video, folkens. Beklager hvis det ble litt kjedelig, men det bare, jeg følte at jeg måtte få ut litt
av det, eller sette ting litt på plass her da, rundt dette konseptet med at Nordic nå endrer policyene sine. Det er viktig at det ikke er noen misforståelse rundt det, og at det ser ut som at det her bare er en endring som Nordic gjør ettersom, eller i samsvar med Nordic, eller i samsvar med YouTube sine endringer. For det er i så fall feil. Det her er Nordic sine egne valg, og de prøver å kamuflere det. Eller jeg vet ikke om de prøver å kamuflere det, men det er i hvert fall enkelte Nordic Pro-medlemmer som prøver å kamuflere det at Nordic Streams og Nordic Open blir slått sammen. At de prøver å kamuflere det under YouTube sin endring da. Så det var dagens video, folkens. Jeg håper at dere som klarte å henge med synes det var nok så interessant. I hvert fall noe som engasjerer meg, men jeg skjønner at det kanskje ikke engasjerer alle. Men takk for at du så på videoen uansett. Så snakkes vi i neste episode av Hva enn jeg lager. Adieu.